skal det le eller grine. De er alt for rett i dass, så faen blir trein rutine. Gidder ikke lenger en gang å trekke mine. Svømmer rundt et visse i tabeløs av trine. Før fikk jeg følelsen at sinnet sto i vann. Jeg var lykkelig de ganger jeg kom ut som slag i mann. Men nå driter jeg i det, bryr meg ikke, det kan. Snur meg heller rundt og skriker, er det der alt du kan? Kom igjen, mist jeg jobbet før jul. Hva er det? Damen hadde noen tid som pult i kjul. Jeg må le, anser det ikke. Det er sånn som hører meg. Jeg er på bunn for lenge siden. Nå jeg kommer jeg ikke lenger ned. Kronet på lang stang, kraper på vann. Med det duftes i stroet, gang etter gang. Alt jeg er bort i det svarteste vang. Bang, bang, hør min ulike sang. Mistet alt som ikke er naturlig for oss på kroppen. Yndlingsvitsen min er at det er en som tar på toppen. Damer har det bare gitt opp, har ikke sjans på en leit. Litt leit, men med tid går det greit. Kan ikke kalle kontoen for feit. Mener bøle vi er satt der innen 200 spenn og får minus 10. Forsøker jeg å bruke fornuft i de ting jeg gjør. Kan det være det på det ender med at noen dør. Kjør som kineset borselen, små skizofren. Samme hva jeg gjør så får jeg bare i men. Kan ikke gå en halv meter uten å tryne. Og lander jeg mykt så blir jeg truffet av lyne. Jeg gidder ikke engang prøve å la være. Prøve å forhindre at det kommer enda mer. Nei, jeg bare ser mot himmel og spytter blod og ler. Og står og venter et sekund til neste katastrofe skjer. Det var en god ting, Jorus. Dame har en katt, til og med leilighet og egen katt. Dame var besatt og katten langt som en flat katt. Det er noen av de steder som står. God signal. Gode jobber har en katt, hvorfor er forstått? Jeg må jo få opp før jeg kan miste det som jeg har fått. Har et par i hodet der jeg begynte å få det godt. Men i sekundet nådde målet var jo det en sak. De hører hva vi sier, men derfor heller bare. Flere dommer før har vært vane med de også, men det er jo bare tull. For den håpløse jakten på det tiltrengte knull. Etter fire dager våkner jeg fattig, like kåt og driter. Det er grunn til min lille teori. Så husk å sjekke prisen på kameraet på meg. Men jo mer fisken spreller, jo mer det viklet inn blir fisken. Derfor går jeg rundt med samme stil og sinn. For jo mer jeg prøver å fikse ting og vise at jeg har baller, jo oftere og hardere blir gangen jeg faller. Så derfor klarer jeg midt oppi alt og et smil. For min tilstand i å bli alvorlig men stabil. 2 meter lang stang, taper og gang. Med det korteste strået, gang etter gang. Alt jeg er borte i det svarteste vang. Bang, bang, hør min ulike sang. 2 meter lang stang, taper og gang. Med det korteste strået, gang etter gang. Alt jeg er borte i det svarteste vang. Bang, bang, hør min ulike sang. Jensen sin! Det er ikke det! Det er flink!